sesongåpning. To stormeny. Østers, kamskjell, foie gras, lam. Mer opptatt av konsistensen. At den ikke er for hard. Mesterkokken Eivind Hellstrøm har drevet restaurant Bagatell, en av Skandinavias beste restauranter, i 25 år. Eivind Hellstrøm er slått til ridder i både Norge og Frankrike på grunn av sine fantastiske kokkekunster. I høst går han løs på sitt livs kanskje største utfordring, å snu 10 kriserammede restauranter til suksess. Han har kun en uke til rådighet på hvert sted. Hellstrøm rydder opp. Omsetningen er forsvinnende liten. Man må jo prøve. Dette er det glade vanvitt. Der inne? Nei, dette er det totale kaos. Vi bestilte to håndbygger, skjønte det. Fytterbærne mangler. Hvorfor setter du ikke tallerkenen ned? Fordi sausen er her. Den er ikke så fin som den var. Nå heter du Eivind Hellstrøm, da. Han er bare en veldig autoritær person. Jeg blir nervøs av at du går rundt meg sånn her. Og du vil at jeg skal gå ut av kjøkkenet? Ja, det er helt kaos her, Anne. Der inne er det bare totalt kaos. Denne uka skal jeg besøke Kaja og veikroa hennes i Hadelandsområdet. Hun har bestemt seg for å servere tradisjonsrik og hjemmelaget mat. Det bor nesten 30 000 mennesker i området. Turistattraksjonen Hadelands glassverk ligger like i nærheten, og for mange går veien til Bergen og Gardermoen forbi her. De eneste konkurrentene er Jafs, Esso og Tarsun, så det burde ikke være umulig å få et sted til å gå rundt her. Kaja kjøpte stedet med samboeren Eirik for 2 år siden. Hun har et konsept hun har kjempetro på selv. Vi selger norsk tradisjonskost. I utgangspunktet så var det jo min mormor og oldemor sine oppskrifter, som jeg har spist da, da jeg var liten. Vi har vurdert å ha pommes frites og hamburger og sånn i begynnelsen. Men i og med at vi skulle kjøre det konseptet, så ketchup og pommes frites er litt bannlyst på kjøkkenet her. Kaja er egentlig grafisk designer og har ingen erfaring fra restaurantbransjen. Anne, som hjelper til på kjøkkenet, har heller ingen erfaring. Resten av personalet består av 2 skolejenter og venner som jobber nesten gratis. Hei, det er Rolf, og så er vi Rutt. Da håper jeg maten smaker. Og så er det Silje og Julie, de er under 18 år begge to, så de kan ikke servere alkohol. Så da har vi Rolf som står i baren og hjelper til. Jeg vet veldig lite om vin, men rød og hvit vin vet jeg om. Jeg er også forskjellen her. Hver dag kjører 7000 biler forbi her, men veldig få velger å stoppe. Stedet går ikke rundt. Og det er veldig mange mennesker som, eller biler som har kjørt inn, og så har de, stopper de, og så ser de seg rundt, og så snur de. Så de har ikke kommet inn engang da. Så Rutt, hun har jo vært en del som løpt ut og «Hallo, hallo, du har mat her, kom og se på menyen». Jeg har skjønt at de har tvilt. Om det er middag å få kjøpt her og sånn, og jeg ser at de tviler, og da bare går jeg ned og spør dem hva de lurer på, da. Og da sier de, ja, er det middag her? Har de åpent? Ja, da sier jeg, vær så god. Så nei, det er noe som gjør at de tviler her ute. Okay. Altså, jeg tjener ingenting, så jeg er nødt til å jobbe ved siden av, og jeg har jo en ansvar for en gårdsdrift med hester, og hvis det skjer noe der på gården, så vil jeg gjerne vite det. Men du så bitt av hoggormen? Ja, han hadde 2 stikksår her på mulen, da, på begge sider. Folk kommer tilbake. Okay, fint til vi snakkes. Man mister litt inspirasjon, da. Når man bruker så mange måneder, timer, og så ja, tjener man ikke noe. Der ser jeg skiltet Oldemors karjol 400 meter. Dette er jo et deilig landskap, da. Hei! Kaja. Eivind heter jeg. Det ser jo veldig rent og ryddig ut her. Ingenting gir mer appetitt enn rene, fine, ryddige kjøkken. Nei, jeg er enig. Og jeg synes i hvert fall at en kokk bør kunne spise maten på sitt eget kjøkken. Ja. Spiser du din egen mat? Ja, jeg gjør det. Det er veldig mange kokker som ikke gjør det. Mm, det synes jeg er en uting. Mm.
Jeg setter meg her. Oldemors kjøttkaker, kalvekarbonader, elgkarbonader, karbonadesmørbrød, fiskekaker. Det ser ut som all maten her er kvernet opp. Farse. Det er mye farse. Jeg bestiller karbonadesmørbrød, spekemat, flesk og duppe, fiskekaker. Vær så god, da håper jeg det smaker. Det håper vi at det gjør. Salt, men ikke verst. Og jeg liker å ha vin til maten. Det står rødvin og hvitvin. Det står faktisk ikke noe mer. Jeg tror faktisk jeg skal teste vinkelneren her og bestille et glass rødvin. Vær så god. Det er rødvinen. Ja. Unnskyld. Hvilken vin er det? La... Don Luca. Don Luca? Ja. Rødvin. Og den er rød. Den spekematen var jo god. Ja. Og det jeg likte spesielt godt, det var den... Mårpølse. Mårpølse. Ja, litt tidlig, og dette sorte her er... Ja, hva er det? Ja, si det. Det skal jeg få sjekke med en gang. Det kan du sjekke. Heia? Ja. Er det elgehjerte vi har? Ja. Ja. Det var elgehjerte. Det var det? Ja. Elgehjerte er sjelden vare. Ja. Det er ett hjerte på dyret. Ja. Men nå skal jeg spise karbonadesmørbrød, for det ser veldig godt ut. Ja. De er gode. De er gode. Takk skal jeg ha. Flesk og duppe. Det smaker godt. Det er sprøstekt og fint. Og det her er gjeddekaker som er laget på, her i huset. Det lurer på om det er laget på gården. Da må jeg gå og undersøke. Ja, men det smaker godt. Ja, jeg skal sjekke det. Ja. Det er gjeddekaken, fiskekaken. Hvor får vi det fra? Er det fra øvre vann? Nei, sperillen. Å, sperillen, ja. Fyllfisken. Fyllfisken oppe i Ådalen. Ok. Ved sperillen. Er du spent på å høre hva jeg mener? Ja. Flesk og duppe var veldig god. Sprøstekt. Fiskekakene, den første biten er god, og så spiser man litt mer, og så blir det litt sånn... Det maler litt spenst i maten, da. Første inntrykk. Maten er helt grei. Lokalene er mer enn greie. Beliggenheten er grei. Det som er veldig ugreit, det er at... Hvis du blir med meg, så skal jeg vise deg. Det er ingen gjester her. Nei, det er ikke det. Det er jo ikke vært noe her hele dag, bortsett fra deg, da. Ja. Du laver god mat. Og det er jeg helt sikker på. Du kan lave utrolig mye bedre mat, det er jeg sikker på. Men du laver god mat. Men det kommer ingen gjester. Nei, jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre heller, da. Hva synes du om tilbakemeldingen? Jo, jeg synes den var positiv. Ja. Det synes jeg virkelig. Men du, Ruth, da du kom inn i sted, så var du litt hvit i ansiktet. Ja, det var da han begynte å spørre om hva det var i, altså pølsen og litt sånn. Da spør de kanskje har sett meg litt inn i. Det kom litt brått på meg, sånn, men det gikk bra da. Jeg slaktet ikke maten heller da? Nei, altså... Jeg hadde forventet at han skulle gjøre det. Ja. Neida, han gjorde ikke det. Jeg spurte henne, han sa det var bra. Jeg har lyst til å se Kaja gjøre den jobben hun faktisk lever av. Hvor mye fokus tar dette fra driften av karjolen? Det er et fantastisk sted, da. Ja, det er flott. Ja. Hvor mange dyr er det du egentlig har? Jeg har kaniner, mohairgeiter. I sommer har vi hatt 22 hester, og så eier jeg 6 hester selv. Jaha. Men det er den egentlige jobben din, da? Ja, den egentlige jobben, ja. Det er å jobbe her, drive her. Så den kjøttkakekaféen din,
Det er bare en sidejobb. Ja, en bierverv. Bierverv, ja. Skal vi fôre dem, da? Skal vi fôre dem, ja. Ja, de trenger mat, ja. Og hva vil du at jeg skal gjøre? Nå skal jeg vise deg. Skal vi gå i fôrrommet? Så du fôrer egentlig både dyr og mennesker, du? Ja, jeg gjør det. Døgnet rundt. Skal du røre deg? Det ser nesten ut som en god vegetarkost. Kan du glede deg? Ja, hva skal vi gjøre nå? Nå må vi møkke. Møkke? Ja, da tar du greipet, og så leter du etter de små klumpene som ligger i sanden. Ok, små klumper i sanden. Synes du det lukter sterkt? Jeg liker den lukten. Når jeg ikke skal drive restaurant lenger, så skal jeg drive en liten gård. Ja. For jeg blir så utrolig rolig av det. Det den som har blitt bitt, ja. Han har blitt bitt, ja. Han veier 950 kilo. Vet du hva? Jeg var så dum at jeg trodde jeg skulle klare å holde ham. Det er roligere, hun her. Du får bare si fra hvis du trenger en gårdskutt. Ja. Jeg melder meg frivillig. Ja. Supert. Jeg tenker på de kjøttkakene dine og alt det som du skal gjøre der nede. Mm. Og jeg blir stresset av å gå og tenke på det. Mm. Du har fokus på så mange ting. Mm. Du må drive med hestene. Du må gjøre de andre tingene. For at du skal kunne ha noen inntekter, fordi du har ikke noen inntekter i kaféen. Nei, det lar seg ikke drive alene, sånn som det er i dag. Og hvor lenge ser du at du kan fortsette med dette? Nei, det er fysisk umulig, fordi jeg blir så sliten av det. Og alltid, sånn som du sier, alltid ha... du har litt fokus her, og så har du litt fokus der, og så klarer du aldri å finne det fokuset som du egentlig kanskje burde hatt, da. Jeg tror ikke jeg klarer å drive restaurant og samtidig ha 20 hester jeg skal passe på. Du kan prøve. Du kan flytte opp, og så kan vi se. På låven sitter samboeren Eirik på regnskapskontoret deres. Jeg tror ikke han har så mye å glede seg over. Omsetningen deres er på bare 700 000 i året. Vi går gjennom alle utgiftene de har. 16 i rente. Så har vi alle de andre faste utgiftene. Ja. Og så har vi 60 000 i fyringskostnader i året. Fyringskostnadene er oljefyr. Ja. Jeg synes det er høyt. Det kritiske her er jo at omsetningen er forsvinnende liten. Hvordan kommer dette til å gå bra? Man må jo prøve. Det er greit nok at du sier det. Ja. Men du må ha et svar på hvorfor dette skal gå bra. Mm. Jeg tenker tid, ja. At det... Ja, du har ikke noe tid. Jeg synes dette er det glade vanvidd. Tusse? Hei, jeg vil se maten din. Ja. Og du... Jeg kan vise meg. Vi produserer opp forberedelser, og så har jeg et lager her. Og når det kommer gjester, for du kan ikke stå og lage kjøttkaker den dagen de bør ha kjøttkaker. For da kommer det kanskje en flesk og duppe samtidig. Så da må du kunne lage begge deler. Okay. Smør og... Kjøkkenet har jeg lite å utsette på. Det er like ryddig og rent som jeg først trodde. Men det er likevel ting hun gjør helt feil. Hun har kjøtt av topp kvalitet i fryseren. Som en bruker på en helt bortkastet måte. Men her har du jo fantastiske råvarer. Ja, sikkert det. Men, hva gjør du med dette da? Jeg bruker det til kalvefrikassé. Kalvefrikassé? Ja. Er det mulig? Ja. Verdens beste kjøtt. Kalv, indrefilet, ytrefilet og Angus rase. Altså... Det gråter i meg. Det vi savner kanskje mange på Jevnaker og tror jeg, som du, ikke da, kommer du, litt, som en vil ha biff. Hvorfor har ikke du biff på menyen? For å være helt ærlig, det er jo erfaringen min. Jeg har ikke stått på kjøkkenet og laget veldig mye biff før. Mm. Så jeg synes det er skummelt da, med biff. Det er skummelt, ja. Ja. Mm. Og hvorfor ikke hamburgere? Jeg kunne aldri ha stått her og laget hamburgere og pølser.
da har jeg ikke en entusiasme i det å lage mat. Det er akkurat det jeg synes er spennende, at man kan lage mat sånn som ja, mor og mormor gjorde før i tiden, hadde tid til. Det tar jo tid, mer tid enn å ha annen type fast food da, som de har i dag. Nå vet jeg hva Kaja tenker, men jeg trenger å vite hva andre mener også. Hva mener folk i nærområdet? Hva vil de spise? Når dere skal ut og spise på kvelden, familie med barn. Hva spiser dere da? Pølse og pomfri, han er veldig glad i det da. Jeg er vel svak på biff, jeg tror jeg. Biff? Biff. Biff er bra. Hvor langt må du kjøre for å få en god biff da? Hønefoss. Hønefoss. Hva vil du se på menyen? Jeg pølse jompe! Lettere ting som hamburger og pølser og... Kaja driver rett og slett feil. Hun stoler blindt på sitt eget konsept og tviholder på det. Hun skal ha pluss for at hun har bra mat. Men gjestene ute blir uansett. I går fikk jeg kartlagt mange problemer. I dag er det på tide å begynne å rydde opp. Nå er det tid for en samtale. Jeg har vært på Jevnaker sentrum. Jeg ser at vi har et dilemma. Folk vil ha pølser, hamburgere og biff. Kaja vil ikke servere det. På en måte så er jeg enig med Kaja at jeg hadde klart å få gjennomført bare den sånn på oldemorstid. Men vi lever tross alt i 2008. Og hvis jeg skulle gått ut en lørdagskveld og kose meg og sånn, jeg hadde kjøpt biff. Ja. Hva tror du, Erik? Jeg tror at man må ta etter for presset. Det er penger i kassa som teller. Så du skal slippe å løpe ut på singelen og hente inn gjestene som snur på plassen. Men hva er din mening i forhold til det å kunne servere sånn type bensinstasjonpølser på et sånt sted som det her? Jeg har en veldig klar mening. Og den skal jeg vise dere nå. Jeg har laget en pølseoppskrift som jeg er sikker på vil passe hos Karolen. Dette er Jon. Han skal ta oss med ut på pølsemakeriet og vise oss hvordan man laver en pølse som det er verdt å stoppe for. Det skal vi ordne. Da viser jeg hva som skal gjøres. Det skal gjøre det etterpå. Tre på tarmen sånn, og fortsetter sånn. Dere må prøve alle sammen. Det er viktig at dere får et forhold til denne pølsa. Da får dere eierskap til det. Og da er det så lett å snakke om det til gjestene. Pølsebake, hvor har du gjort av deg? Ja, takk på det. Og der inne så kommer det farsen. Her kommer oldemors grove. Ja, stopp, stopp, stopp. Ja, kommer helt sammen, og så vikler den over. Nå skal den henges opp. Tenk om pappa er blitt kidnappet, skriker alle ungene i kor. Inn på Kaja. Dette er kokeskapet. Vi skal opp på en kjernetemperatur 72 grader. Etter det så kommer pølsene til deg, og du steker det hjemme på ditt eget kjøkken. Hjemmelavet og hjemmegjort. Og når du har solgt så mange pølser hver dag, da kan du begynne å glede deg. Ja. Så det er fantastisk. Nå skal jeg hjemme på pølsene dine. Endelig. Rolf, hvilken vin tror du passer til de pølsene her? Nei, det er ikke noe for deg. Nei, man må ha rødvin. Rødvin? Ja. Ja, du kan velge mellom rødvin og hvitvin. Ja. Det er du som er vinkelleren. Du går for rødvin her. Ja. Synes du dette er ok? Pølse på menyen? Ja, det er jo et tråd med oldemors det. Hjemmelaget. Mm. Hjemmelaget, ja. Mm. Er det bare jeg som får den på oldemors? Eller? Det er bare du som får. Helt klart. Okay. Det er eksklusivt for deg. Svinaktig god. Ja. Mm. Smaksprøver. Fortell meg hva det synes. Det er bare å kaste seg over det. De var synssykt gode. Det kan du fortelle til gjestene dine. De er veldig godt krydret, så det blir mye smak i dem. Ja. Og den kommer mer og mer. Mer og mer. Disse pølsene, de skal på menyen i kveld. Det blir for lite.
Vi kommer til å måtte lage en omgang til, da. Nå som pølsene er på plass, er det tid for å tilberede dem på best mulig måte. Med løksaus og potetmos. Nå får Jevnaker, nå får de pølsene sine. Det er kanskje et poeng å snakke med serveringen. Den skal dere selge i kveld. Ja. Det er den viktigste oppgaven her i dag. Mm-hmm. Det skal smake. Ja. God saus. God saus, ja. Mm-hmm. Jeg liker konseptet til Kaja, hjemmelavet mat. Men her er det så mye som må gjøres så mye bedre. I kveld har jeg introdusert en ny rett på menyen. Og jeg har sørget for at det kommer mange gjester. Det blir stinn brakke. Og de kommer til å få kjørt seg nå skikkelig. Sauser mer, litt mer puré. Jeg synes det var ganske mye. Vi ble enige om før i dag at ja, vel, okay, vi skal ha en større porsjon. Greit. Kommer det en til? En dag, en gravet lak. Du tar gravet lak. Og det er mer salt og mer pepper. Mer salt? Mer salt. Du må ha grønt på. Ja, det driver jeg med. Fire gravet laks, en kalvekarbonade, en kalvefrikassé. Ja, greit. Så har du brukt 5 minutter på de dessertene. Det har enda ikke begynt på de varme... Rutt, som har dessertbordet. Rutt har ikke jeg sett på lenge. Jeg vet ikke hva hun driver med. Desserten er ferdig, Rutt. Hun hører ikke på hva du sier i det hele tatt. Hva skal vi gjøre med det? Dra jeg øra inn på kjøkkenet? Hva er dette for noe? Det var miss fordi at du hadde tatt kalvekarbonader. Det for seg er litt overs. Du må gå og si fra til servitøren at det er tomt for gravlaks. Ja. Er det tomt for gravlaks? Så var bestillingen på 4 gravlaks her. Vi må bytte 3 gravet laks, vi er tom. Kaja, ja. Det er slutt på gravet laks. Ja. Hvorfor har du ikke sagt det til servitørene tidligere i dag? Nå har du 4 bestillinger på gravlaks, ja. Og det har du ikke. Og så må du løpe rundt og si, ah, beklager. Ja, jeg vet det, jeg er klar over det. Ja, men jeg bare glemte det i dag. Du jobber utrolig usystematisk, da. Du står som 2 udrevne husmødre. Vil du sjekke hvordan det er der ute, da? Skal jeg sjekke? Ja. Og du vil at jeg skal gå ut av kjøkkenet? Ja. Gjerne det. Han er bare en veldig autoritær person, så jeg er litt stresset av hva han er. Hvordan vin er det? Det er hvit vin. Ja. Og? Jeg vet ikke hvem det er. Og det er? Et glass. Et glass. Så det er ingen automatikk i at man får 2 glass på bordet? Når det er 2 gjester? Ikke hvis de ikke har slapt ifra. Jeg vil ikke at du skal drikke en hel flaske alene. Kan jeg få et glass også? Det skal du få. Ja, oh, altså, begge skulle ha vin? Ja. Mm. Er 2 alt dette på bordtall? 3 kalve? Neste 3 kalvebrikasser. Og 1 gravet laks. Åja, de skulle ha gravet laks. Det er 1 skal ha det på 1 igjen. Hei, hei. Velbekomme. Takk. Dere spiser ikke? Vi har ikke fått noe mat. Ja, det er helt kaos her, Anne. Tyttebærne mangler. De roper etter tyttebær. Og så mangler det 1 gravet laks der inne. Alle de andre gjestene har jo fått maten sin. Det kan ikke være så tilfeldig i serveringen. En får 1 kalvefrikassé, og så går det 10 minutter, så kommer det 1 gravlaks. Det er jo ikke noe system på serveringen. 20 middag, 7:50. Å, herregud. Rutt, hvorfor står ølen her? Hvem skal være den på bordet? Du kan ikke sitte på skinke og skjenke vin. Du må passe på at de pølsene blir gjennomvarme. Ja. Irish coffee, og den har du koll på. Du har ikke kaffe. Du har ikke krem heller. Hvorfor setter du ikke tallerkenen ned? Fordi sausen er her. Den er ikke så fin som den var. Nå heter du Eivind Hellstrøm. Så skal du ha grønt på. Jeg holder på. Jeg blir nervøs av at du går rundt med sånn her.
Der inne? Der inne er det bare totalt kaos. Stakkars Kaja. Stakkars Anne. Men jeg vil nesten si mest stakkars meg selv. Gudene vet hvordan skal dette gå. Men du kan ikke si først og etter. Dere må kjøre alt samtidig. Jeg har ikke fem armer, da. Jeg får 20 på en gang. Ok, hvor mange har vi? Kan du telle? 8, 9. Da mangler vi bare 2. Jeg ventet i kanskje 3 kvarter eller noe sånt. Nei, dette er det totale kaos. Vi må ha en samtale på kjøkkenet. Dette var ikke noe morsomt. Dette var faktisk verre enn jeg hadde forestilt meg. Ingen av dere er servitører, og ingen av dere er kokker. Og du, aller minst av alle, er barmann. Ja. Dette er krise. Vi har 2 dager på å prøve å få opp denne restauranten. Men akkurat i dag så vil jeg ikke kalle det restaurant. Jeg vil ikke kalle det kafé, ikke kalle det kro. Jeg vil bare kalle det for galehus. Men før vi starter opp i morgen, så må jeg snakke med deg, Kaja. Mm. Første spørsmålet mitt er, hvorfor søren gidder du dette? Ja. Hjertet ditt er der oppe på gården. Du elsker dyr. Ja. Det der kan du. Dette her er for deg bare en tullete hobby, som du ikke tar seriøst. Du kan ikke drive dette stedet på den måten du driver. Du kommer til å være utbrent. Kanskje før jeg går ut den døra. Hvordan skal dette gå? Ja, jeg vet ikke. Du har de få menneskene som jobber her, og de har nesten ikke betalt. De jobber for deg dugnad nå, men, og så er de dødsslitne. Plutselig så står du her helt alene. Dette holder ikke. Hva gjør jeg nå? Dette er en tøff oppgave. Men jeg vet ikke om det er mulig engang. Tenk på dette, men det hjelper ikke at jeg er her i 2 dager. Du må fortelle meg at du vil fokusere på dette. Og så må du organisere deg med gården. Fokusere på karriolen. Det er min restaurant, det er jeg som har startet den, og jeg kommer ikke til å stenge dørene, for å si det sånn. Hvis du hadde stått alene, uten noen i ryggen, så kunne du ikke ha holdt på. Nei, absolutt ikke. Nei. Jeg er helt avhengig av å ha den dugnadshjelpen, da. Men for at du ikke skal stå med dugnad resten av livet, så skal vi gjøre en skikkelig dugnad i dag. Friske opp hele stedet. Sånn at det blir en skikkelig oldemors karjol. En skikkelig restaurant. Utvendig? Utvendig og innvendig. Ja. Ok? Så bra. Dette her har jeg gått og ventet på. Så dette var gøy. Her har vi til og med fått opp en varmepumpe. Det er jo helt sinnssykt bra, da. Ja, det er helt, fantastisk. Så det dere sparer her da, i kostnader, det er jo nesten en hel lønn for én person på 1 år. I hvert fall her på karriolen. Ja, her er det faktisk 2. Om ikke 3. Så får vi virkelig håpe at det kommer mange barn hit, da. Ja, vi håper det. Både på grunn av kaninene, og på grunn av maten. Mm. Men det her er ikke mat, bare sånn det jeg har sagt. Det er vi enige om. Fått lavet det skiltet, slik at
alle som kommer ser hva oldemors karjol er. Hjemmelagd mat, det vi enige om. Det ser jo ganske lyst og fint ut, da. Kaninene. Kaniner, ja. Ikke noe tvil om hva vi holder på med. Hjemmelagd mat. Blir lys. Oi, se der da. Ja, det er fantastisk. Her er det utrolig bra. Helt utrolig kult. Føler ikke du, Eivind, at du er hjemme hos oldemor nå, når du ser på det bordet her? Ja. Det er blitt flott. Ja, kjempefint. Ok. Hver torsdag er det quiz på karjolen, men ingen spiser. De drikker bare øl eller kaffe. Hvorfor ikke servere en egen quizburger? Har du sett at vi har hjemmelaget burger i dag? Ja, det hørtes da spennende ut. Ja. Ja. I dag så serverer vi verdens beste elghamburger. Det anbefales sterkt å prøve. Jeg tar gjerne ned på burgeret. Spenn. Oi, oi, oi. Var maten god? Ja, ja da. Den siste uka har oldemors karjol fått hjelp av Øyvind Hellstrøm. Derfor så inviter herved oldemors karjol til relansering i morgen. Men det er noe helt annet med hjemmelagde pølser og hamburgere. Så det var et kompromiss. Så ja, jeg synes det var kjempebra. Og så kan man tilfredsstille gjestene også. Så kan man bare putte burgeren inn i kjeften på dem. Det gjelder pølsa også. Hva heter den folkerikeste kommunen i Akershus? Nei. Hvor mange burgere fikk du? 15? 15? 15, ja. Det er ikke verst. Det er av 20. Ja, 15 av 20, det var ikke så verst. 15 av 20 er godkjent. Ja. Ja. Det var veldig godt da, hjemmelaget ketchup. Jeg tror det at de var overrasket hvor godt det var. Det er veldig bra. Det var bra. Ok, jeg går hjem. Ha det, alle sammen. Ha det. Det er min siste dag på karjolen, og i kveld skal det være relansering. Hjemmelaget mat! I forkant av dette er det mye som må gjøres. Folk må få vite om stedet. Vi sprer det glade budskap. Vi kommer fra oldemors karjol, hjemmelagde pølser. Den gamle menyen må vekk, og kjøkkenet må drilles i den nye. Og så steker vi det i tørr panne, selvfølgelig. Salter det litt. Fisken steker jeg bare på skinnsiden, helt til den er nesten ferdig. Og i tillegg så skal vi ha ringerikspoteter. Det er ikke bare Kaja og Anne som trenger opplæring. Servitørene må lære alt. Hvor mange tallerkener klarer du å bære? Jeg tør ikke å bære mer alt. Du klarer to? Ja. Fra bunnen av. Sånn, ja. Så reiser vi opp. Og så en tredje. Ok, kan du gå rundt bordet? Det er fint. Her har vi en mann som kun har skilt mellom hvit og rød vin. Jeg må gi ham en elementær innføring i smak og duft. Fruktsmak. God. Ja. Tror du at du klarer å ta det så langt som at du kan gå bort til bordet og servere vin? Ja, det har jeg. Ja. Jeg vil gjerne se at du gjør det i kveld. Ja. Det er bra. Sommerpiller i maven. Vi ser veldig fort tendensen på de bongene som kommer inn. Vi ser om det er meny eller er det noe annet. Ja. Og da, hvis det er meny, så begynner vi å skjære opp, så legger vi opp den forretten. Dette kommer til å gå strålende. Har de sørget for at... Når det går bongen inn, så begynner vi her. Ja. Og så fortsetter vi bortover sånn. Ja, ok. Og da må du bare si fra til... Rutt og Julie. Ja. Det er mange mennesker, og det er en ny meny. Så ja, litt stressa. Så vil jeg anbefale
Den tre retter. Så har vi en burger til. Barn, en oldemors, grove, en elgbiff. Men du, når du skal ha tre rødvin, da lønner det seg for dere, og så kjøper flaske. Ja, men vi fikser litt. Nå er det bare en som har fått mat av meg. De har fått. Oldemors grove har du gått ut med, og nå kommer elgbiffen, og burgeren er gått ut med. Så hva har blitt gjort? De har den ikke der. Så spikker de går på feil bord, og de går på feil bord. Ruth, bord 12, de skal i dagen gå ut med flottbrød først, så de kan ha noen knaske på. Bord 2 er ferdig nå, hvis du går med den burgeren som de ikke hadde fått i sted. Ja, men du kan ikke begynne å sette lapper der, Silje. Vi har sagt at... Men den her har dere tatt. Det bord 12. Den er bestilt dagens. Vi venter på sånne kaker der. Jeg vil rydde inn bordet. Ja, ok. Vi bestilte to bondtikker samtidig. Greit. Men da går du ut med det her. Det forrett. Gjør den. Vi har ventet en stund. Snart en time. Ruth! Nå kan du gå ut med dette her. Det er fem dagens. Fire. Da kommer du inn med en gang. Du kan ta flere. Se snur. Neste er fire kalvekarbonader. Nei, men husk på elgbiffen. Kom på dagens. Er det noe som mangler? Mangler en elgbiff der? Ja. Ja, jeg lager elgbiffen. Den ligger der nå. Hvem er det som mangler poteter til bordet sin? Bord 7. Silje. Ok. Silje. Her er det poteter til bord 7. Julie! Det nye nå, det at Kaja i ferd med å begynne å styre. Og det ser jeg på som en virkelig positiv ting da, i forhold til at oldemor skal utvikle seg. Silje! Får du unna litt tallerkener ut? Ja, ja. Dette går jo strålende. Ja, da. Ja. Sånn. Her er vi igjen. Bare sjekke hva han råder. Hvor er lappen da? Det var vi kjempegod. Rolf, hvordan går det? Full kontroll. Jeg synes det ser som du svetter. Ja, det har jeg helt i. Ja. Det er bra, vet du. Sei, bord 15. Ut med de. Det var råbra. Det smakte deilig. Det er det som er vitsen. Helt nydelig. Hva var det? Spiser det elgbiff. Kaja, jeg må bare si en ting. Gratulerer. Det har vært virkelig flott, altså. Du har tatt tak i greiene. Du har gått ut, og du har styrt, og du har virkelig vist at du holder hodet kaldt i en... vanskelig situasjon. Men det har gått veldig bra i dag. Noen har ventet lenge. Det spiller ingen rolle. Det spiller ingen rolle. Dette var en premiere. Jeg må si gratulerer igjen. Ja, takk. Det her er dagens omsetning. Ja, jeg er kjempespent. Tre timer. Tre timers hardt arbeid. Ja, 20 000. 20 000? 20 000? Har dere hatt 20 på kassa før? Nei. Nei, det har vi aldri hatt. Ikke 17. mai engang? Nei. Nei. Ok. Vet du hva? Nå synes jeg... Nå er jeg kjempetørst. Vi må drikke et glass champagne. Ja, det må vi. Godt jobba. Gratulerer. Stå på. Kjør samme løp hver eneste kveld. Jeg er egentlig veldig fornøyd. Jeg er superfornøyd at Eivind...
kom hit. Det jeg føler absolutt er viktigst, som jeg har lært denne uka, det er at jeg prater med Anne på kjøkkenet. At vi delegerer oppgaver, snakker med hverandre. For det nytter ikke å jobbe når du ja, ikke sier noen ting. Da. Det er jo ikke stilleleken du driver med. Tusen takk. Tusen takk. Jeg tilbake på karriolen for å se hva som har skjedd her. Utvendig har det allerede skjedd noen småting. Det er masse biler på parkeringsplassen. Jeg gleder meg til å snakke med Kaja, sånn at hun kan fortelle meg om utviklingen. Hyggelig å se deg igjen. Jo, like måte. Hei. Hei. Takk for sist. Takk for sist. Det var fantastisk. Hei, hei. Du har øket vinsalget. Ja, kraftig. Hvor mye? Nei, 70%. 70%? Det var utrolig deilig å høre deg. Hei. Hei. Så hyggelig å se deg. Ja, takk i like måte. Du er travel som var det, va? Ja, jeg legger opp fisk. Jeg ser det. Ja, går det bra, eller? Ja, veldig bra. Ja. Over all forventning. Det var fredag. 24, nå på fredag. Ja, og det var i går. Dette er jo fantastisk. Ja. Nå skal jeg spise. Hamburgeren har de kuttet ut. Men de har forstått greit nok. Hun har forstått budskapet. Hun har virkelig ryddet opp i menyen. Og satt litt ut og tatt litt inn. Dagens treretersmeny, som er rakfisk, fårikål og fløteran, er en nyhet. Dette har jeg ikke introdusert, så jeg er veldig spent på hvordan de laver det. Smaker faktisk veldig godt. Jeg tror jeg skal begynne å legge søndagsmiddagen i mine hit. De tallene du viste meg på kjøkkenet, det er jo en gigantisk utvikling. Ja, det er kjempebra. Det må være 700% opp fra tidligere. Det er veldig morsomt å jobbe når det er positiv energi, og det er masse gjester og biffen. Jeg har solgt 20 kilo med elgbiff den siste uken. Ja, fantastisk. Jeg har blitt god på biff, vil du si sånn. Ja. Jeg har noe til deg, ja. Ja, okay. Jeg er veldig takknemlig for hjelpen du har kommet med. Og det har vært veldig konstruktiv kritikk, da. Fantastisk, ja. Ja, tusen takk for hjelpen. Det var til deg. Jeg kommer til å komme hver søndag nå. Ok? Ja. Ha det godt. Ha det. God tur hjem. Kaja og alle der inne er superinspirerte og gjør en topp jobb. Jeg har stor tro på stedet. Dette gleder meg virkelig. Neste uke i Hellstrøm rydder opp. Alt det vi har fått er uspiselig. Nei, det er ikke enig med deg. Han sniker unna, han svarer ikke direkte. Bare vakre kamskjell. Det er farlig å spise. Det er det mitt, det er tull. Hva sa du? Vi lager alt fra bunnen av. Her har du bjarnetsaus, og her har du peppersaus. Kom til å spy opp igjen desserten. Nå må du endelig gjøre det du skal gjøre. Du tar skrubb, vi mangler skjegge. Trives du? Nei. Skal jeg være restaurantsjef, så skal jeg være restaurantsjef. Det er kokken min, Lena. Jeg er ikke kokken din. Nei, du jobber. Hør nå, jeg er ikke kokken din. Nei, du er på kjøkken. Jeg er ikke kokken din.